Chicago, Illinois, den 22. mai 1893. Elskede foreldre og lille Herman. Av avisene her borte ser jeg at der har været et stort jordskred hjemme i Værdalen, som har gjort uhyre stor skade. I må endelig skrive til meg med det første, så jeg får at vite hvordan det står til med eder, og især med min lille Herman, som jeg lenges såre efter, og om jeg trenger hjelp på noen måde. Presidenten beklager om at avbryte det ærede stortingsforhandlinger om de tekniske skoler. Der er denne morgen innløpet to telegrammer som jeg øyeblikkelig må bringe til forsamlingens oppmerksomhet. Det første lyder: I natt gikk et forferdelig jordskred i Værdalen. Der påkalles hurtig hjelp for at redde unna og for videre ulykker. Det annet telegram lyder: Jordskredet er foregått 10 kilometer fra Værdalsøen. 12 gårde er utgått totalt. Mange er overskylt av lermasser. Flere mennesker er omkomne. Videre oversvømmelse befryktes. Radioverkstedet og NRK Nord-Trøndelag sender Dommedag i Værdalen, en radiodokumentar om det store leiraset natten til fredag 19. mai 1893. Produsent Nils Nordberg. Værdal, mai 1993. Det ligger snø på fjelltoppene, og det er grått og kjølig, men nedenfor her jeg står, brer trassig vårgrønne marker og skoger seg utover mot fjorden, en fin og frodig jordbruksbygd. Værdal strekker seg fra svenskegrensa i øst til Trondheimsfjorden i vest, hvor bygdesenteret Værdalsøra ligger. Terrenget synker gradvis fra fjell og åser, gjennom en rekke terrasseformede trinn til det utvider seg til brede, flate enger på begge sider av Værdalselva, en åpen bringe ut mot fjorden. Like nordøst for Værdalsøra er Stiklestad, eller Stekstad, hvor Olav den Hellige utkjempet sitt siste slag. Jeg står en mils vei fra Stiklestad, på kanten av en bratt skråning som går en 20-30 meter ned. Det gror gras og trær her, og skråningen virker like udramatisk som resten av landskapet. Men under vegetasjonen er det blåleire. Det er lite som vitner om det i dag, men denne skråningen er det synligste arret etter kanskje den største naturkatastrofe som har rammet dette landet. Og akkurat så fredelig og grønn må bygda ha fortont seg for 100 år siden, da det skjedde. Værdalen, mai 1893. En bygd i fremgang, forbundet med den store verden med vei, telegraf, telefon og dampskip. Her er velstand og nød og fattigdom. Her er bønder og borgere, såvel som husmenn og håndverkere, legdekoner og lasaroner. En bygd hvor folk stort sett kjenner trygghet for seg, sin familie og sitt lille liv. Slik har bygda ligget i tusenvis av år, slik skal den ligge. Det som nå skjer er ufattelig, fullstendig uventet, ubegriplig. Det er som selve dommedag, brått og uventet. Dødsklokken ringer, men det er ingen som hører den før det er for sent. Nei, vi tenkte aldri på at det kunne skje noe sånt som henne. Det var jo den som snakket om spådommer, selvsagt. Sånn er jo bestandig.
Det het seg at Lisbeth Nypan, som var i heks, hadde spådd at Stekstadkirka skulle gå under første pinsedag, mens den var fullt av folk. Ja, det ble ikke noe gudstjenest på Stekstad pinsdagen I år. Kjersten Vådal, gårdkone på Nordlyng og enke med fire barn I alderen 14-3 år, ble selv tatt av rase og overlevde på en nærmest mirakuløs måte. En som opplevde det hele fra avstand var Oline Ellingsdatter, kone på Øvre Stjørdal. Hun var opprinnelig fra Sunnmøre, og hun orket ikke å bo I bygda etter ulykken og flyttet til Frol. I dagene før raset så var det unge som hadde sett at det hadde sklidt ut noe. Blant annet en Ove Haugskott på Krog. Ja, det skjedde noe mye rart på Krog. I 92 så var Johan Gran ute og større korn på Krog han. Han brukte et spett til å stikke hål I jorda til kornstaurene, og da de skulle ete, stakk han spettet I bakken og gikk inn. Men da han kom ut igjen, så var spettet vekk. Ja, de fant det igjen. De hadde sokket ned I jorda av seg selv. Og han, Johan Gran, han tok det som et varsel. Han flyttet til Stekstad. Og Krog, det gikk med I raset. Folket som var der, de berget livet, så vidt det var. En gjetergutt på gården Kvelstad hadde en merkelig opplevelse dagen før raset. Han var ute med krøttera, og da syntes han at han hørte noen som rodde over elva. Han sprang bort på kanten på bakken, og da så han en svær demning som gikk over elva, helt fra nordsida til sørsida, og den var tobla ut lær. Og det lå hester og kyr og basker for å komme seg til lands. Fra demningen gikk en stor sjø helt oppåt, Vukkekjerska. Og vattnet det sto så høyt at det gikk helt oppåt Vinnauga på Kvelstad. Og oppover mot Kvelstad rodde to karrer I en båt, og han ropte at de måtte vente som fikk sitte på hjem. Han sprang det forteste han vann ned bakken. Men da han kom til den nye sjøen, så var han bort. Og demningen roer han også. Gutten kom hjem alldeles forstyrret, sier de. Blek som et lik, han kunne ikke snakke. Og de lurte på om han hadde sett et udyr, eller om det var noe gærlig med krøtter. Og etter kvart så fikk han stemmen tilbake, og kunne fortelle det han hadde sett. Folk mente at han hadde somnet og drømt. Men om natta så vakna de på Kvelstad til turinga til raset. Og det ble en demning over elva til å lære, akkurat som gutten hadde sagt før. Elva stoppet mot demninga. Og I løpet av et par dager så steg elva, og det ble en stor sjø som gikk helt oppå Tvukku, akkurat så høyt som gutten har sagt. Dina Hjermstad bodde på husmannsplassen Golaugstugu, sammen med faren sin. Plassen ble tatt av raset. En som ble enda hardere rammet var Erik Hansen Sebo, smed og gårdbruker på Eklosvedjan. Selv var han på Verdalsøra den natten, men hans kone og fire sønner var hjemme på gården. Jeg har mange ganger tenkt på om jeg skulle ha skjønt hva som kom. På Eklosvedjan har vi kårkjæring som heter for Berit Johannesdatter. Hun kjente seg så urolig om kvelden den 18. Og fikk ikke sove. I staden gikk hun ned åt elva og signalisert over til Melby. Der har skyldfolk. De kom over med båt og hentet av. Og derfor var hun på Melby når raset gikk. Hun berget noe livet på det, viser hun. Kvelden før raset var jeg ute på gårdsplassen, og da kjente jeg en rar lukt. Jeg aner ikke nå hvor det var for noe, men jeg har I hvert fall aldri kjent noe lignende. Om aftenen den 18. mai var jeg på sykebesøk I Vukku, og da jeg litt over midnatt var på vei hjemover, bestemte jeg meg for å se innom en pasient I Hjermstad-området før jeg avsluttet for natten. Men da jeg nærmet meg Hjermstad, ble hessen ustyrlig. Den stoppet plent og nektet å gå lenger. Dette forteller doktor Albert Strøm, kommunelege I Verdalen, siden 1884. Jeg hyppet og smelte med svøpen for å få hesten til å fortsette, men da viste den helt tydelig tegn på redsel. Den reiste seg på bakbenene og prustet og skalv. Jeg forsto ingenting. Den var ellers rolig av seg og hadde aldri tidligere vist slike fakter. Jeg slo hardt til med svøpen for å få den til å gå. Omsider la den I vei og da I vill fart. Den stanset ikke før vi var nede ved Stiklestad. Da vi passerte prestegården Auglen, hørte jeg en merkelig dump, rullende lyd. Jeg så ingenting og skjønte ikke hva det var.
Men i eftertid jeg kommet til at det var første del av skredet jeg hørte. Nettopp det sted hvor hesten hadde sprunget over på sin ville ferd, raste straks efterut. Vårnatten senker seg over Verdalen. Det frostkaldt med en sur liten sno fra øst, overskyet, men ikke mørkere enn at den midt på natten kan se langveis. 250 mennesker på over 50 gårder og plasser svever i den ytterste livsfare, men de vet det ennå ikke. De fleste sover kanskje ekstra tungt. Dagen i forveien var det nasjonaldag med festivitas og flagg, og mange var neppe uthvilte da de tumlet ut til dagens gjerning ved morgengry. Det hviler fredfylt ro over storbondens gård og husmannens stue, over fjøs og stall. I dalbunnen suser elven, illevarslende grå, men ellers uten å vise tegn på den lumske gjerningen som den har forberedt. I lange tider har den gravd seg inn i leiren under den fruktbare jorda. Borret kalde, våte fingre inn og knadd og eltet leiren til det knapt annet igjen enn en suppe. Bare det faste laget av gresstorr på toppen holder hele den veldige, våte massen på plass. Og nettopp nå, på høyeste natt, brister torven. Ja, jeg var sent oppe den kvelden. Jeg var rundt midnattstid, så gikk jeg nå og solja og halv ettida så fann jeg ut jeg skulle ta meg en tur ut på tunet. Det er god utsikt fra tunet vårt og mot Follo og Hjermstad. Så starta raset. Ja, det var noe vel egentlig. Tre ras da. Det første tok med seg gården Krog. Oline Sjørdal så det hele fra sørsida av elva. Jakob Iversen var bonde på Skei, en gård på nordsida, bare en halv kilometer fra raskanten, men så mye høyere opp at han følte seg på trygg grunn. Familien og jeg ble vekt til undringen av raset. Først så trodde jeg at det var sterk vind. Men det var litt rart det også, for om kvelden så var det klårvær med en lett trekk østant ifra. Og lyden ble stadig sterkere og sterkere. Det var sånn rammel og dunger som jeg aldri hørt maken til. Straks etter det første kommer et nytt skred, så teker med seg Follo grenda. Det spruter opp gjennom liene på den siden som jeg står på. Så siger suppa ned gjennom dalen. Dina Hjermstad og hennes far blir vekket av buldringen og kommer seg ut. Faren min han har noen peng som han har sparet liggende sin i et skap. Han sprang inn for å hente dem. Og da kom raset to både han og huset. Når jeg går fram om huset, så ser jeg i syn som jeg aller kommer til å glemme. Nord for Eklo gapet i blåsvart djup. Og det ser ut som det stiger blå røyk oppover Follo og Hjermstad gårda. Liva Ingvaldsdatter bodde på Trøgstad sammen med sine foreldre, to brødre og sin årsgamle sønn Arne. Hun våkner også av lyden og farer opp av sengen. I samme øyeblikket raser huset ihop. Jeg kommer ut mellom to til Stockholm i veggen, med ungen i armen. Vi kommer oss ut på gårdsplassen, både foreldre og brøren mine. Og den delen til jordtørven som vi sett på, fer nedover dalen. Hanna Olavsdatter, tjenestepike på Lille Trøgstad, styrter ut med minstebarnet Jon Sigurd, 2 år. Jeg står i lag med 3 andre ute på gårdsplassen, en liten stund. Men så ber jeg seg utfør, og jeg svimer til. Den blå røyken gjør at jeg ser ikke at Follo og Hjermstad går ut. Men jeg ser at gården Tokstad fyr utover. Et av husene på Tokstad har nylig vært i bordkledd. Og det huset det lyser kvitt i mørket og er så lett å kjenne igjen. Dere segler nedover. Etter å ha sett sin far forsvinne i dypet, flykter Dina Hjermstad og prøver samtidig å varsle andre. Jeg springer for livet. Jeg har på følelse at raset kommer etter meg. Jeg vet ikke nå hvor lenge jeg springer, men jeg renner forbi mange gårdene, 10-12, tror jeg. Jeg skriker og ber meg å prøve å vekke opp folk, men de bryr seg ikke om meg. Folk sier at jeg er litt tullått. Og de trodde vel at jeg har fått meg i fauk igjen. På smegården vakner dem, og kjæringen åpner min øye og snakker opp meg. Du slipper til å nå igjen, sier jeg. Og så legger de seg til å sove igjen.
Rett etterpå hele gården bort. Den tredje delen av raset tek med seg hele Hjelmstadgrenda. Hele Østpartiet. Det var det voldsomaste skredet. Jeg kunne nesten ikke tro mine egne øyne. Hele den fine, fruktbare Hjelmstadgrenda og dalen framom meg ble ødelagt med de står og ser på. Jeg står som forsteina. Jeg tror det hele kan ha vært en halv time. Men det er ikke så godt å si. Det som raset et seg oppover kan nærme seg gradvis huset på Øver Hjelmstad. Men så stopper jeg. Kanskje en 80-100 meter ifra stallbygningen. Liva Ingvaldsdatter og hennes familie blir revet ned i dypet. Jeg ser høye svarte lærveggen rundt meg. Og det går så mye fort nedover. Enda henger ihop tørrstykket som vi er på. Men så deler seg to. En far og en Anius broren min. Og liskuten min han Arne havner på en bit. Hun mor og jeg og Eliseus på den andre. Da ser jeg stykket som en far og en Anius og en Arne er på. Gårdsund. Han far og en Anius står på kne og ber til Gud. Men straks etter så blir de bort. Jeg ser i han som stekker opp. Og så forsvinner alt. Det er mange øyenvitneskildringer av det dramaet som utspiller seg denne forferdelige natten. Trær og bordbiter formelig flyr gjennom luften. Mennesker sitter på hustak og klamrer seg fast under den ville farten. Store jordflak glir forbi, hvor det er både skog og hus og folk. Men flakene revner og velver seg, og de ulykkelige forsvinner i dypet. I disse kaotiske minuttene er det ingen gitt å vite hva som egentlig er skjedd. Nå vet vi at et 3000 mål stort jordstykke på nordsida av elva har rast ut. 55 millioner kubikkmeter masse bestående av leire og vann presser seg ut gjennom en trang port ned mot elva og oversvømmer det flate området på begge sider av den i en dybde av opp til 10 meter. Et dusin gårder og plasser går med i selve raset, og ytterligere et 40-tall blir rammet av flodbølgen som raser fram fortere enn noen hest kan galoppere. En av disse 40 gårdene på sletta er Nordlyng. På nordenden av huset, i første etasje, sover gårdkona Kirsten Vådal og hennes fire barn. I andre etasje, i sørenden, er tjenerne, drengen Ole Olsen Nordlyng og tre tjenestepiker. Det fosser vatten inn i rommet. Vi skjønner ingenting. Vi tror at elva har flom over eller noe sånt. Han Ole kommer seg ned fra loftet, men vattnet presser sånn på at vi får ikke åpne døra mer enn at den kan stekke i hånd gjennom åpningen. Vattnet stiger så fort at Ole selv må komme seg i sikkerhet. Vi klatrer opp på bord og stoler. Ja, Elsen han Gerhard kommer seg helt opp på klokkassa. Men rommet blir fylt mer og mer, og til slutt så sprenger lærsupa ut den ene veggen. Nå blir det så fullt at selv om jeg står med høvet helt oppunder loftet, så når vattnet meg oppunder armene. Jeg har lispene i armene og støtter håndbogene på dørkarmen. Straks etter at vi har mest av en far og en Arne og en Anius, så stoppet vi. Men vi kjente ikke igjen oss, for landskapet hadde forandret oss. Liva Ingvaldsdatter, hennes mor og broren Eliseus, befinner seg på et torvstykke 200 meter fra land, omgitt av våt leirsuppe på alle kanter. Men i styrk bortafer så ser det ut som det er fastere. En Eliseus bestemmer seg for at den skal prøve å komme seg inn på fast grunn. Han gir seg i vei, og straks etter så ser han ikke noe mer. Først etterpå får vi høre at han redder seg til Haga. Kalt er å stå den i leirvattnet. Men det verste er at det er alle stupene smørt i rommet. Og den lille halvmeteren som er igjen mellom leire og loftet hit nok luft og tos all. Sånn står vi i den tilstanden i flere timer. Og enda så fælt de har det, så tenker storungene bare på lillesøstra si, hun Gudrun.
og ber gang på gang om at de må endelig slippe. Jeg prøver å holde motet opp til dem, sier at vi kommer sikkert til å bli reddet. Det blir tyngre og tyngre å puste. Da ber jeg til Gud at han for ungene skyld må skaffe oss lys og luft. Og med det samme er det som om læreren nemmer den veggen som er trakt inn søkk. Så mye at det kommer inn litt frisk luft. Vi fryser noe forferdelig om natta, og mor og jeg. Vi gir på bare nattkjolene. Så er vi blaut og innsmort og leir. Særlig om mor blir fælt. Hun må legge seg ned på bakken. Jeg river opp litt mosse og legger omkring. Og så blir det morgen da, omsider. Sola lyser opp over et landskap som på en liten nattetime er blitt forvandlet til det ugjenkjennelige. På nordsida av Verdalselva, en milsvei fra fjorden, er det et enormt trekantet svelg, et kjempemessig krater, mørkeblått av farge og med over 20 meter høye sider. Det er det utraste området. Mot øst og sør, men først og fremst mot vest, er det noe som ligner et veldig blått hav, av form som et langbent totall, 1 mil langt og over en kvart mil bredt på det bredeste. Et område på 9 kvadratkilometer som er dekket av den utflommede massen. I løpet av natten har panikken spredt seg fra rasområdet til hele bygda. Ingen kunne jo vite hvor flodbølgen ville stoppe. Men etter hvert legger den verste frykten seg blant dem som har rømt fra gård og grunn og husdyr. Dr. Strøm, som også flyktet, skjønner at det nå vil bli bruk for alle hans ferdigheter, og han drar ned til nordsida av det oversvømmede området og tar fatt på arbeidet. Dr. Thor Setre tilkalles fra Levanger for å ta seg av sørsida. Det var en stille, vakker morgen med disig luft, og da vi kom innover til Verdalen så vi møtte vi en masse lass med alskens husgeråd, senger og kommoder og barn og gamle koner på lasset. Det så faktisk ut som halve Verdalen var på flyttefot. Ved Vinne kirke åpnet dalen seg for oss, og vi fikk et blikk over hvor ødeleggelsen hadde vært. Det var et skrekkelig syn. Der hvor skredet hadde gått var der en blå masse som fortonte seg som en umåtelig suppe som fylte hele dalen tvers over i flere kilometers omkrets. Over dette hang en blå damp, og man kunne merke en ganske sterk svovellukt. Forvirrede skrik hørtes av kreaturer, mest griser, men også hester, kyr og høns, som dels lå på faste øyer av jord som hadde dannet seg ute i sumpen, og dels befant seg i husrester ute i dynnet. Og innimellom blandet det seg skrik fra mennesker da, som befant seg der ute. Og det var en grenseløs forvirring som rimelig var. Folk trodde jo at nå skulle hele resten av dalen stryke med. Så det var gråt og fortvilelse. Og innimellom lå de på kne og ba til Gud. Nyheten går ut som en løpeild, per telegraf og telefon. Først til de lokale myndigheter som setter organisert hjelpearbeid i gang. Kavalleriet på Rinnleire militærleir rykker ut tidlig om morgenen den 19. Andre kommer til. Og meldingen løper videre ut i verden som en forferdelsens brand. Skrekkelig ulykke i Verdalen. En hel bygd ødelagt av landfall. Mange mennesker døde. Nå har jeg fått et godt hjem her borte i Chicago. Så min lille Herman vil få det godt her, det er sikkert. Hvis søster Ragna vil følge Herman hit, skal jeg sende billetter til dem begge. Herman er for liten til å reise alene. Stakkars lille pappagutt.
Erik Sebo, smed og gårdbruker på Eklosvedjan, som har tilbrakt natten på Verdalsøra, får vite om ulykken tidlig på morgenen og drar straks opp i dalen for å søke etter familien sin, kona og de fire sønnene. Da jeg kom oppover der hemmen vår stått, så var det bare i digert høl, i krater, som var flere kilometer tvers over. Nå venter jeg vel ikke å finne noen til familien min i livet oppi der. Men jeg lett og jeg lett. Mens jeg lett, så kom jeg til Augern, prestgården. Der treffet jeg Berit Martha i husmannskjæring ifra Tokstad. Hun har klart å komme seg til land etter at hun har sett til at en Peder, kallen hennes, ikke skulle rukke den. For han var sengleggende og kom seg ikke ut. Hun trodde at både han og den fire ungene deres levde, men de måtte reddes med en gang. Jeg skjønte fort at jeg ikke fikk utrettet stort der alene. Så jeg fikk overtale Sefenias støp til å varme meg. Det var bortimot uframkommelig i den bratt rasmelen og bortover rasgropa. Da vi var kommet i Helvågås bortover, ramlet ned i stort stykk til Eklomeren, rett fra om oss. Og da ville jeg ikke Sefenias varme lenger, så han tok uten tilbake til lands. Men jeg fortsatte videre og fant ut til slutt husfraket. Han Peder og ungene var innsperret til å knuste tømmerstokka. Det var ingenting jeg kunne gjøre der, alene. Men jeg fikk med meg minstbane, han Paul, som i halvåret, inn på land. Vi roper om hjelp fra tid til annen. Men det er skrik fra dyr og mennesker overalt, så det er ikke noe lett å høre oss. Så hører jeg stemmer utenfor. Tjenestfolket som ligger oppe på loftet har kommet seg ut til huset. Jeg skriker alt jeg makter. Vi skriker alle ihop. Og de hører oss. Drengen Ole tar seg inn på loftet over rommet den hvor vi er. Han har ikke noe redskap, men han går løs på loftskulvet med bare noen og bryter opp med håndmakt. Jeg har aldri sett sånne krefter til en menneske. Og så får han oss opp til leira og opp på loftet. Se altså, må han amputere en finger som en ødela. Også de som selv ikke er rammet av ulykken våkner til dåd. En av de mange redningsmennene som setter sitt eget liv på spill for å redde nødstedte, er 19-åringen Petter Andreas Røsta fra gården Rinnan i Frol. Tidlig om morgenen så var jeg på en gård som heter fra Østernes. Og der hørte vi et rop utenfor leirsjupa. Og langt ute, ja, kanskje 800 meter. Det så vi nå. Men det var ansett som helt umulig å komme seg ut dit. Men vi fant ut vi skulle prøve lær. Det er livet av Ingvalds datter og hennes mor de hører. Vi kauker og roper om hjelp. Det er folk nedåt og ser på oss. Men de ser seg noe liten og råd for å ut på å redde oss. Men så, det måtte noe være utover i 9-tiden om morgenen, så kommer tre karer. Den Petter Andreas Røsta, og Martin Ballhalvald, og Bernt Rinnom. De tar seg utover med at de legger noen planker oppå leiret. De ser at vi fryser fælt. De lette oss få frakkene sine. Men de har ikke noe råd for å få oss til lands. Ut på ettermiddagen så kommer kavleristene. Og de får til å redde oss til lands. Da har vi vært ut i leiret i 15 timer. Erik Sebo vil prøve å redde de andre gjenlevende på Tokstad og får med seg fem karer til husvraket. Det var i vanskelig arbeid, og det tog mye tid. Det lå tømmerstokka på kryss og tvers, som måtte høgges av og flyttes. Noen av ungene måtte grove oss løs. Vi grov opp til en meter djupt i leiren, og hele tiden gikk en mindre ras ikring oss. Og har jeg gått i ras i den meren som hong overfor oss, ja, så har vi hurtig begrevet alle ihop. Vi finner noen kleder og tek på oss. Jeg ser for meg han andre i oss. Lik på din. Jeg er alt for stor buks etter faren som døde i fjor. Men vi var heldigere enn flestene,
som ikke hadde annet enn nattklene og knapt nok det på seg. Så kommer vi oss ut alle ihop. Jeg og ungene, drengen og tausinn, bort på haugen i nærheten. Den ifra så kommer vi oss til prestgården, og den snill prestfrøa tek seg til oss. Stakkars som hun står på. Hun arbeider så det går på helsa løs for å ta seg til alle som er virkelig berget til å rase. Vi er rettelig medtatt alle ihop til leire og kjørda. Vi har lidd mye. I 15 timer har vi vært fanget til å rase. Redningsarbeidet på Tokstad tar 5 timer. Peder Tokstad og to av hans døtre, Anna Birgitte og Otilie, blir reddet. Den yngste, 3-åringen Gustava, blir ikke funnet. Men Otilie har fått så store skader at hun dør dagen etter, og Anna Birgitte har fått lungebetennelse av oppholdet i det kalde leirvannet og dør 3 dager senere. Slik fortsetter ulykken å kreve nye liv. De som blir brakt i land, levende som døde, er i sannhet i en ynkelig forfatning. Flere var så innklistret med lere at man ikke så hva enten det var mann eller kvinne. Så man måtte ta likene med seg bort til fosser og stryk for å få skylt dem av. Og de tilskadekomne ble lagt i utslåttlover og tørkehus lenger opp i åstiden, hvor de måtte legges på bare gulvet. Det var flere som var stygt skamfert. Jeg husker en 5 år gammel gutt som hadde brukket begge lårbenene. Hans søster hadde hoften av ledd og hadde forferdelige smerter. Men de fleste var døde, kvalt av leren, og dem var det jo intet å gjøre med. Vi opprettet feltsykehus på flere gårder i nærheten. Der fikk de til skadekomne den første hjelp og behandling. Noen klarte seg med dette. Andre måtte sendes til sykehuset i Skogn, 2 mils vei sydover. Skadene var skrekkelige. Mange hadde fått store sår. Noen var spiddet av splintrede stokker og trær. Armer og ben var bruket, og noen hadde fått lemmer slitt av. Ja, enkelte var så maltrakterte at det ikke var mulig å gjenkjenne dem. Tilsammen ble det begravet 5 stykker man ikke klarte å identifisere. Hanna Olavsdatter, tjenestepike på Lille Trøgstad, flyktet ut av huset med minstegutten, 2-åringen Jon Sigurd, i armene, men ble slått bevisstløs. Nå blir hun vekket av at sola varmer. Først tror jeg at hele verden er gått under, og at jeg er kommet til det hinsidige. Så blir jeg varig at det er så mye mås og kråk omkring meg. Jeg setter fast til læra, det er helt opp under armene. Det er ikke råd å komme seg løs. Da ser jeg noen folk lenger bort på læren, og gir meg til å vinke og kauke til dem. Det var Petter Andreas Røsta og hans kamerater Bernt Rinnan og Martin Ballhalvall hun hadde fått øye på. De hadde vært ute hos Liva Ingvaldsdatter og hennes mor, og de ble oppmerksomme på henne. Vi tok hver vår plank, og plankene la vi framfor oss, og vi gikk utover. Men bakersen han tok opp plankene og sendte dem framover. Og så kom vi oss i styrke utover. Men plutselig ble grunnen både blaut og farlig, og vi holdt på å sokne hele tiden. Så jeg og Bernt, som begge er ugift, vi sa til Martin at du får bli igjen hjem på fast grunn, du. Du som er gift, det er jo ikke noe mening til at du skal risikere livet. Og til slutt så kom hun utover og til Hanna. Men vi har jo ikke noe annet å grove med. Hun bare hender. Det er vanskelig å få grove meg fram. Læra er så mye blaut at den ringer jeg høl igjen med en gang. Men han Petter Andreas og han Bernt, de gir seg ikke. Til slut ser de skinnløs på hendene, og blodet ringer. Og jeg svimer tå igjen. Jeg brytter over henne kragebenet, og slir meg både hen og den. Når jeg våkner for andre gangen, så kommer jeg høy det at jeg har haft med en Jon Sigurd. Og det stemmer det. Etter at de har fått meg opp, så grov de seg en halv meter lenger ned. Der finner jeg guttungen, og da er han død. Jeg fortsatte å lete etter familien min. En av sønnen fant jeg selv. 3 av ungene og Anna, kjæringa mi,
ble funnet. Fjerde guttungen har vi ikke funnet. Jeg har ferdig en god del rundt omkring i verden. Og jeg har sett mye fælt på den turen. Men noe sånt som denne den som har hengt oss hen, det har jeg hverken sett eller opplevd. Det skal være sikkert og visst, ja. Guro snakker om Herman hver dag og sier at hvis han var her, skulle hun være så god mot han som det er mulig for noen at være. Lev vel, og tusen hilsener fra Guro og mig til leder alle hjemme på Melbynesset. Og mest til lille Herman fra pappa Sevald Hagen. Omkomne i rase. Melbynesset. Gårdbruker Andreas Sevaldsen, 65 år. Hustru Ingeborg, 54 år. Deres barn Ragna, 21 år. Og Ole Edvard, 17 år. Og sønnesønn Herman Sevaldsen, 9 år. Trøgstadvall. Husmann Ingvald Johannesen, 72 år. Hans sønn Iver Anaus, 26 år. Og dattersønnen Arne, 1 år. Eklosvedjan. Smed Erik Sæbos hustru Anna, 32 år. Barna Arthur, 7 år. Edvin, 6 år. Johan, 4 år. Og Arne, 2 år. Lille Trøgstad. Gårdbruker Jens Skogås, 38 år. Hustru Karen, 40 år. Deres barn, Marius. Hjermstadsbarnet. Sersjant Karl Hjermstads hustru, Arturne, 29 år. Deres barn, Sofie, 2 år. Det store leirskredet i Verdal krevde til sammen 116 menneskeliv. 112 omkom under selve ulykken, og 4 døde senere på grunn av skader de pådro seg. Av de 250 som bodde i området overlevde altså 134, men i tildels ynkelig forfatning. Av husdyr gikk det med 33 hester, 202 storfe, 345 småfe, og 45 griser. Mange av dyrene måtte avlives under redningsarbeidet, da de ikke kunne reddes. Over 100 gårder ble påført skader av større og mindre art. De fleste døde ble funnet, og fra Stiklestad kirke ble det på en og samme dag begravd 17 mennesker. På grunn av den brutte veiforbindelsen mellom nord- og sørsida av rasområdet, ble det også innredet en gravplass på sørsida, hvor 33 av de omkomne er lagt til evig hvile. Nå er det en ny vår. Det har vært en tung tid. Men det har ikke gått en dag uten at jeg takket for at vi ble sparet den natta. Det skal gro igjen i leirbakken. Det tror vi. Det blir nye gårder og hjemme den som blåleira ligger utover. Og det må jeg si at den medfølelse og hjelp vi har fått, den er utrolig. Det kom mat og klær og peng. Og det kom store beløp like til fra utlandet. Særlig fra Sverige, men også fra Danmark og England. Det var innsamlinger og lester og basarer overalt i landet. Ja, hvor mange unger som har ordnet basar og utlodning, og hvor mange som har ytt enken skjerv til oss i usle inntekt, vet jeg ikke. Men det må være tusenvis. Så har vi kanskje lært noe da, til hele forferdeligheten. At ingen skal kjenne seg for trygg, og at ingen vet når dagen og timen er slagen. Men at om du i nødens stund kan mest alt og alt, så står du ikke alene lel. Jeg kunne ikke ha drømt om at det fantes så mye mot og hjertelag hos alminnelige folk. Jeg må nesten fortelle, det var en liten vest som satt på en kommode ute i læra. Da de kom og skulle berga, så la de merke til at du satt og kikket ned hele tiden. Ja, som om hun så etter noen ting. «Har du mestet noen nede i den?» spurte de. «Ja, jeg har mestet mora mi og faren min», sa. Den historien var det en skoleklasse fra Østersund som fikk høre. Og vet du,
de tømt sparbørsene sine og sendt den stakkars ørene de hadde, med beskjed om at dem skulle hun få, som hadde mistet foreldrene sine. Dokumentarprogrammet «Dommedag i Verdalen» var basert på samtidige og senere skriftlige kilder, særlig boka «Verdalsrase» av Øystein Wahlberg. Som Kjersten Vådal hørte vi Kristin Lerfall, Erik Sebo, Rolf Ness, Dina Hjermstad, Ingunn Urvoll, Oline Skjørdal, Astrid Saure, Jakob Schei, Jo Overmo, Dr. Strøm, Jan-Erik Rånes, Liva Ingvaldsdatter, Sigrun Dahl Storholmen, Hanna Olavsdatter, Sigrid Hynne, Petter Andreas Røsta, Jostein Olav Grande, Dr. Setre, Asbjørn Kolberg og Sevald Hagen, Rune Dilland. Dessuten medvirket Kjetil Jessing, Ragnhild Vangstad og Ove Snekkermo. Fiolinist var Leif Ramfjord. Jeg heter Nils Nordberg og var produsent på programmet. Den tekniske regien var ved Jon Elgstøen og Arnfinn Kristensen. Og dette var en samproduksjon mellom Radioverkstedet og NRK Nord-Trøndelag med bistand av Nord-Trøndelag Teaterverksted.